tett på. Hei, Daryl Kraus heter jeg, og dette første gangen min er på, kanskje selv. Jeg skjønner at det ikke er et norsk navn, jeg kommer opprinnelig fra Australia. Gift med en flott dame fra Nordfjord, og har tre fine voksne barn og et barnebarn. Jeg har vært i Norge siden 1989, og vært engasjert i ungdom i oppdrag da. Men en ting jeg har gjort i det siste, det er å skrive en bok her om livet med Gud som far. Jeg har lyst til å dele noen tanker med dere i dag i forhold til dette. Fordi jeg tror det er noe virkelig for oss å få tak i forhold til å relatere til Gud som far. Ja, det er klart at vi trenger Jesus, og på en måte alt dreier seg om Jesus. Han sa selv at ingen kommer til Faderen utenom meg. Men hør hva han sier da. Han er veien til Faderen. Vi skal ikke bare stoppe ved Jesus. Og han selv levde et liv som er veldig fokusert på Gud far. I begynnelsen av boken min så har jeg en illustrasjon som ble laget av en venn. Og dette her bildet av en far og et lite barn som jobber i hagen sammen, det betydde veldig mye for meg første gang jeg hørte det. Det til å se hvordan jeg kunne relatere til Gud som far. Jeg har lyst til å lese litt her. Se for deg en far som jobber i hagen sammen med sin lille sønn eller datter. Det er en vakker solrik dag, og de koser seg. Faren er en flink gartner. Han vet hvordan han skal grave for å gi plantene næring, og hva han skal luke bort. Han fjerner ikke bare ugress, men noen ganger også friske planter for å gi andre rom til å vokse. Barnet har ikke kunnskapen, men er full av entusiasme og stolt over å kunne hjelpe pappa. Når barnet graver på feil sted, lar faren ofte det bare holde på. Men noen ganger kommer han med litt mild veiledning. Det er kjempebra. Hva med å grave litt her borte nå? Faren vet at det ikke har skjedd noen stor skade. Han kan senere. Ser at faren luker bort noe ugress og prøver. Ofte blir barnet ikke aner hvilke planter det fjerner. I øyekroken ser faren for sent barnet opp en sunn plante. Han smiler for seg selv og tenker, jeg hadde mange av dem uansett. En annen gang tar han forsiktig på barnets hånd og sier mildt, jeg tror vi lar den stå, men her er det noe ugress du kan trekke opp. En som så på ville kanskje betrakte situasjonen som kaotisk. Men faren ville sagt at alt er i skjønneste orden. Det er akkurat slik han vil ha det. Han elsker at barnet vil være sammen med ham og gjøre det han gjør. Han er ikke opptatt av barnets manglende innsikt, for det viktigste for han er forholdet mellom dem. Faren fryder seg i øyeblikket og nyter nærheten som oppstår mellom dem når de gjør noe sammen. Første gang jeg hørte noen fortelle om en slik situasjon, dette bildet var egentlig beskrevet i en gudstjeneste i Australia når jeg var i studentalder. Og da hadde det vært en veldig fin lovsangstund, og så var det litt stille, så var det en som delte dette bildet. De følte at Gud ga som en beskrivelse den type forhold han ønsker med oss. Og jeg følte at det ga meg veldig mye den gangen, men etter hvert som årene har gått, så har jeg sett flere og flere sider ved dette. En ting å reflektere over er at når fikk barnet lov til å komme og være sammen med far i hagen? La oss tenke den ideelle situasjonen her, en god far og et godt forhold. Når er det første gang? Hva er det hvor barnet viser at den duger? Eller er det bare et ønske om å være der som er nok for faren? Jeg tror du vet svaret. Barnets ønske om å være der er alt faren ser etter. Og han er bare så glad for at barnet vil være med. Og så, barnets manglende kunnskap er ikke et problem. Om det er litt kaos, om det er faktisk sant at faren hadde fått mer gjort uten barnet til stede, det har ikke så mye betydning, for det er relasjonen som er viktigst. Og så for barnet også, som er virkelig motivert av å være sammen med far,
Jeg tror ikke barnet bryr seg så veldig mye om alle feiltrinn og sånt, fordi det er relasjonen som er viktigst. Og det som skjer dag etter dag, uke etter uke i et slik forhold, er at det blir en vekst, en utvikling. Etter hvert så lærer barnet mer og mer om hva far holder på med, blir enda dyktigere og bidrar. Og hva er det som da driver fram den veksten? Det er noe vi ikke ser i overflaten, men det er helt naturlig for små barn å virkelig se opp til sin pappa og ønske å være sammen og være med på det han gjør. Men det er ikke bare barnet som har slike lengsler, men også far. De skjønner, i dette bildet her så er det total aksept. Barnet har akseptert akkurat slik det er, uten å måtte bevise at den duger til noe. Den er akseptert, men samtidig så har far tanke og lengsler, kanskje, drømmer, visjoner om hvordan forholdet kan vokse og utvikle seg. Så det jeg ser i et fars hjerte, man kan ha både total aksept og så skyhøye idealer samtidig, uten at det er noe konflikt. Far har en visjon og en tanke om hvordan forholdet kan vokse og hvordan vi kan utvikle oss. Det er kanskje litt rart å si det til deg, men du har noe gudgitte evner og ferdigheter. Og Gud selv vet alt om disse ferdighetene. Han vet nøyaktig hvem du er, egentlig. Han vet mer om hvem du er enn du vet selv. Og i det du skal utvikle deg og bli mer og mer den du virkelig er, så er det han du må lytte mest til. Og ikke dine egne tanker eller folk rundt deg. For å forstå hvem du er, så må du også først forstå hvem sin du er. Du må vite at du hører til en himmelske far som bryr deg om deg. Som bryr seg om deg, og som virkelig ønsker det beste for deg. Han ser det potensialet som ligger i deg, og han vet hvordan han kan få det fram. Du skjønner, en god far er litt samme som en god gartner. Han vet hvordan han skal få fram vekst og nære plantene på riktig måte. En god far har evnen til å virkelig få det meste ut av hvem vi er og få fram alle de evnene vi har. Så jeg mener det er helt avgjørende å kunne komme inn i denne type relasjon til Gud. At vi virkelig ser opp til ham. Og at vi virkelig lengter etter å være lik ham på en måte, og være med på det han gjør. Fordi når vi har sånne lengsler, i dette bildet her, dette barnet i hagen som har sånne lengsler, veksten kommer helt uten strev og anstrengelse. Og høres ikke det godt ut? Du ønsker å vokse, sant? Men det er så lett at vi kommer inn i en slags strev og anstrengelse og ja, kanskje en følelse av mislykkethet. Det var i hvert fall slik for meg når jeg var en yngre kristen. Men for å kunne ha sånne lengsler som driver fram veksten på en naturlig måte, ja, da må vi virkelig se opp til vår himmelske far. Og her må jeg innrømme at jeg hadde litt problemer av og til. Jeg likte Jesus. Han var fin, han var frelsen, han var god og snill og likte å lese om Jesus i evangeliene. Og ja, det var flott. Men far, det var litt vanskelig å være helt trygg på Gud som far på en måte. Fordi han virket litt streng av og til. Når jeg tenker på hvordan jeg hørte evangeliet formidlet noen ganger. På en måte er det riktig, men det blir sagt for eksempel at Gud var sint på meg eller sint på oss på grunn av synd. Og vi er under Guds straff på grunn av synd, men så kommer Jesus inn, og han står imellom oss og Gud far, og tar den straffen som vi fortjener. Og jeg skjønner på en måte det er en riktig beskrivelse av hva som skjer, men samtidig så gir det et bilde av Gud som er litt i konflikt med seg selv. At sønnen er litt i konflikt med faren, eller at faren er litt streng og fulle fordømmelse og sånt. Men det stemmer ikke med Bibelen. Jeg mener, hvem er det som fant på å sende Jesus for å frelse oss?
For Gud så elsket verden at han sendte sin sønn. Det er Gud far som fant på hele dette frelsesopplegget. Det er han som var aktivt i alt Jesus gjorde. Jesus sa selv at jeg gjør bare det jeg ser Faderen gjør. Jeg kan ikke gjøre noe av meg selv. Faktisk så er det du ser at jeg gjør, det er egentlig far som gjør sin gjerning gjennom meg, sa han. Og så er det klart at Jesus var lydig hele veien til korset, men hvem var det som fullførte det hele og reiste Jesus opp fra det døde? Ja, det var faren også. Han virkelig er en god far. Men for min del, jeg hadde en følelse av en spenning mellom Guds hellighet og hans kjærlighet. Og etter hvert så følte jeg at jeg begynte å se at egentlig så hang de sammen, men likevel så strevde jeg litt. Og det var en gang jeg var på en misjonstur, var helt øst i Tyrkia, en liten støvete by som heter Ergish. Og da kom jeg og pratet med en kurdisk ungdom som, han var veldig interessert i å snakke engelsk med meg og øve seg litt på engelsk. Og det var også veldig naturlig å snakke om åndelige ting, snakke om Gud og Guds liv og sånt. Og så jeg ville gjerne formidle med han sannhet om Jesus. Så jeg spørte en dag, du Ahmed, du tror at en dag du kommer til å stå foran din skaper, og han skal dømme deg og avgjøre din evig fremtid. Hva tror du han kommer til å gjøre? Han tenkte litt og sa, ja, men jeg prøvde å leve et godt liv og gjøre det jeg skal. Og, ja, jeg tror Gud er nådig, og jeg tror han lar meg komme inn i himmelen. Ja, men Ahmed, sa jeg, du vet at du har gjort ting du ikke skulle gjøre. Du har løyet litt, eller kanskje stjålt noe. Du har ikke vist respekt til foreldrene dine. Det er kanskje mange andre ting. Hvordan kan en hellig Gud la deg komme inn i himmelen? Dette var vist litt vanskelig for Ahmed. Han tenkte et øyeblikk, og så sa han, ja, men kanskje du har rett. Kanskje han skal dømme meg til evig straff. Det var ikke en veldig tilfredsstillende tanke for Ahmed. Og, vi kom ikke så langt med den samtalen på en måte. Men det jeg oppdaget i dagene etterpå var at jeg selv hadde blitt minnet på den spenningen jeg følte mellom Guds hellighet og hans kjærlighet. Og det, ja, hva skal vi gjøre med den spenningen? På en måte er svaret nåde. Og Gud hadde begynt å vise meg at nåde, det er at han virkelig, ja, han senker ikke standarden, men han hjelper oss til å komme opp. Og det var mange måter som hjalp meg på et vis til å forstå at de hang sammen. Men så var det en natt jeg la meg for å sove, og før jeg sov så begynte tanken å kverne litt på dette her. Og så plutselig så jeg for meg inn i mitt hode en scene der jeg befant meg ute på en stor slette. Og da var Gud sammen med meg, la en hånd på skulder og pekt bort, langt borte. Da var det en sånn målskive. Og så fikk jeg i hendene mine pil og bue. Og så Gud sa til meg, jeg har ett mål for ditt liv. Jesus min sønn, vær lik ham. Vær ett med ham. Han er ett med meg. Vær i relasjon med meg. Så det var greit, men det virket så umulig. Det var så langt borte. Men så kom en sånn beroligende forklaring at, men du, uansett hva som skjer, uansett hvor pilene lander, så er du min sønn. Og resultatet av hva som skjer forandrer ikke på din verdi i mine øyne. Det var en interessant tanke. Jeg begynte med dette med min verdi i Guds øyne. Hadde ikke så mye med prestasjon å gjøre. Det at jeg hadde en iboende verdi som hans sønn.
jeg kom fra ham, jeg blir født på ny, men også i skaperverk og sånt. Det står at menneskeheten er kommet fra Gud, skapt i hans bilde. Paulus sier til grekerne i Aten at vi er hans slekt, vi mennesker er hans slekt. På engelsk står det offspring, hans etterkommere på en måte. Så vi kommer fra Gud, og det at vi er skapt i hans bilde, det at vi også kommer inn i en nærmere relasjon gjennom frelse, det gir oss en uendelig verdi i hans øyne, uansett hvordan vi presterer. Men likevel så skal vi sikte mot relasjon med ham. Vi skal sikte mot å være lik Jesus og vise hans karakter i verden. Så først når jeg tenkte på dette bildet her, så var det nesten som om jeg kjente litt igjen av den spenningen jeg hadde opplevd mellom Guds hellighet og kjærlighet. Men så etter hvert, så når jeg tenkte på det, så skjønte jeg at egentlig så lenge jeg hadde fokuset på å sikte mot målet, og sikte mot relasjon med ham. Jeg hadde kommet inn i relasjon med ham, men at jeg ville fortsette å ha så godt relasjon som mulig med Gud. Det var alt jeg trengte å gjøre. Og om jeg følte at jeg lyktes med det eller ikke, så var ikke det så avgjørende. Rundt meg, det var mange som snakket om hvor viktig det var å lese i Bibelen og be og ha stillestund og sånt. Og jeg er en veldig, hva skal jeg si, jeg er en person, tankene går lett i forskjellige retninger. Jeg er i hvert fall ikke et vanlig menneske. Og jeg sleit med å ha sånn regelmessige bibellesning og bønnestunder og sånt. Opplevde mye fordømmelse med det. Men etter dette så kunne jeg være litt friere og tenke, ok, jeg skal fortsette prøve å be regelmessig og lese Bibelen regelmessig. Men jeg skal bare fokusere på den lysten og ikke fokusere på hva jeg klarer å oppnå i praksis. Så dette tror jeg er en viktig ting av å virkelig se opp til Gud som far. At vi kan forstå at det er egentlig ikke spenning mellom hans hellighet og hans kjærlighet. Men dessverre så har vi en tendens til å ta ting ut av sammenheng. Og det som skjedde når Gud viste meg dette bildet i mitt hode, hvordan ting hang sammen, så en sak fortsette i to forskjellige versjoner. I den ene versjonen av fortsettelsen så prøvde jeg å treffe målet, og jeg var så fokusert på disse ordene. Jeg har ett mål for ditt liv. Du må sikte mot målet. Og mine menneskelige tanker liksom fullførte setningen, derfor må du treffe målet. Og jeg så hvordan jeg strevde, og det var så håpløs. Jeg hadde et lovisk forståelse av hva jeg skulle gjøre. Jeg hadde et lovisk bilde av Gud som far. Men det er så mulig å nå opp til målet, så ender vi opp med å lage vårt eget mål. Jeg så for meg hvordan jeg fant noe i nærheten som jeg kunne sikte mot, og begynte å sikte mot det i stedet. Og i det andre bildet da, så når jeg fokuserte bare på disse omsorgsfulle ordet, uansett hva som skjer, så det endrer ikke på din verdi i mine øyne. Så jeg hvordan jeg kunne ta det ut i sammenheng og tenke mine menneskelige tanker. Ok, det spiller ingen rolle om jeg treffer målet eller ikke. Derfor trenger ikke jeg å sikte mot målet. Men der også, det blir litt meningsløst å ikke sikte mot målet, så jeg fant noe annet å sikte på, noe i nærheten som jeg kunne prøve meg på. Og da gikk det opp for meg. Om vi tar Guds hellighet ut av sammenheng, og har et lovisk syn på han som har masse krav vi skal oppfylle, det virker så umulig at vi ender opp med å lage vår egen variant. Ok, jeg klarer ikke å være så god, så hellig, men så lenge jeg gjør det og det og det og det og det, og leser Bibelen og ber og gjør disse tingene, da må Gud være fornøyd med meg. Og så det samme også hvis vi tenker at, nei, men Gud elsker meg som jeg er. Hvis han elsker meg så mye at han skal bare la meg få være som jeg er. Det er egentlig ikke så veldig tilfredsstillende. Men hvis vi tenker at alt er greit for Gud, og vi trenger ikke å prøve, så kan vi etter hvert
finne på vår egen standard. Fordi, ja, men selvfølgelig, jeg skal ikke rane en bank, jeg skal ikke drepe noen, jeg skal ikke gjøre det og det og det, men så lenge jeg ikke gjør disse ting, så er alt greit. Men det er også et feil bilde av Gud. Når vi tar hans kjærlighet, hans nåde ut av sammenheng, så får vi et feil bilde. Men begge disse ting som kan virke som motsetninger, et feil bilde av hans hellighet som fører til loviskhet, eller et feil bilde av hans kjærlighet som fører til liberalisme, begge fører oss til en plass der vi setter vår egen standard. Og uansett, vi blir fokusert på hva som er greit eller ikke, hva vi kan eller ikke kan. Vi blir fokusert på det ytre, men ikke på Guds hjerte. Og det er det som berører en fars hjerte mest, er når barnet virkelig har lyst til å være sammen og være med på det han gjør. Har lyst til å gjenspeile hans verdier. Det som er at vi vet, for eksempel, vi har våre teologiske formuleringer, at vi er frelst ved tro og ikke ved gjerninger. Men hvis du går tilbake til det bildet av barn og faren som jobber i hagen sammen, det man ser der er at det er total aksept, men samtidig er det idealet som faren har i sitt hjerte og ønsker om hvordan barnet kan vokse. Det er ingen spenning der mellom aksept og høye idealer. Det er ingen spenning der. Og i et fars hjerte så er det ønsket om tillit og nærhet, ikke prestasjon. Det er det betyr. Vi er frelst ved tro og ikke ved gjerninger. Det betyr at vår himmelske far, han ser etter vår tillit til ham, ikke vår prestasjon. Så jeg vet ikke hvordan det er med deg, om du føler at du av og til kommer inn i litt strev med Gud, eller du har havnet i den andre grøften, som vi kaller det, at du har et mer sånn avslappet forhold, og du tenker at nei, men alt går, Gud elsker meg som jeg er, og jeg trenger ikke å egentlig prøve så mye til å være en god kristen. Uansett, så har du misforstått Guds godhet og hvem han er. Gud er virkelig god i den fulle betydningen av det. Vi sier det, og vi gjentar det at Gud er god, men har du forstått virkelig hva det betyr? Fordi godhet er ikke bare en snill isme, en sånn varmhjertet person. Godhet har to sider. Det er en objektiv side med godhet. At man er oppriktig og lovlydig og gjør som man skal. Men samtidig så må det være den varmen og den vennligheten og sånt. Det er en objektiv og en subjektiv side til godhet. Og Gud er god i begge forstand. Han er god og pålitelig. Takk og lov at han er så stødig og som et fjell. Du vet nøyaktig hvor du har ham på en måte. Han er forutsigbar og trofast og til å stole på. Takk og lov at han er litt sånn fast. Og ja, kanskje vi kan tenke rigid, men det er bra at han har den siden at han er fast og forutsigbar. Men takk og lov at han er også full av overraskelser og uforutsigbar på de beste måter i forhold til hans tilgivelse og den nåden han viser oss. Da han legger vekt på det potensialet han ser i oss og ikke de feiltrinnene vi har gjort. Vi har en god far som virkelig er god på den, ja, på alle mulige måter. Det som er med menneskelig godhet, at vi har en tendens til å legge vekt på den ene siden eller den andre. Du tenker på en god mann, så er han kanskje god på den oppriktige måten, eller god på den varme, koselige måten. Men bare Gud er god. Det var det Jesus svarte når en kom og spurte, hva må jeg gjøre for å bli frelst på en måte? Men han begynte med å si, gode lære hva man gjør. Og så stopper Jesus han og sier, men vent litt, hvorfor kaller du meg god? Bare Gud er god. Og på en måte, vår himmelske far er god på en måte som vi aner ikke. Men når vi begynner å oppdage dybden av hans godhet, så kan vi også bli inspirert
til å være slik ham. Når vi virkelig ser opp til vår himmelske far og på en måte idealisere ham. Ja, vi kan faktisk idealisere Gud. Vi skal ikke ha avgudet og ha andre idoler i vårt liv, men Gud selv kan vi idealisere på den måten. Og vi kan se opp til ham og ha ham som vår referansepunkt i livet. Det er han vi sikter mot. Og vi har lyst til å ha hans verdier innebords, så vil det påvirke våre holdninger og våre handlinger, og vi vil handle mer og mer i tråd med ham. Og etter hvert vil folk skjønne at vi virkelig er hans barn. Du skjønner, det er et av disse ordene som brukes i det gamle testamentet for å omtale oss som Guds barn. Det er et ord som egentlig knyttes opp mot modenhet, og det knyttes opp veldig sterkt mot dette som far, som så barn-tanken. Så det er det som ligger i det kallet vi har til å være Guds barn. Vi skal være Guds barn på den måten at vi virkelig ser opp til vår himmelske far. At vi lar han inspirere oss til etterlignelse og etterfølgelse. For det er det en god far gjør. En god far, en god mor, inspirerer barna sine til etterlignelse og etterfølgelse. Vi vandrer i deres fotspor. Vi lever slik som de lever. Vi møter andre mennesker slik de møter andre mennesker, med godhet. Så det er min bønn for deg, at du kan virkelig oppdage helheten i Guds godhet. At du kan virkelig ha en god som møter deg med total aksept og skyhøy ideale. Men han er til å være i den rett. Og det er hans aksept, det er hans godhet som fører til omvendelse og de nødvendige kursendringer i livet vårt. Han er ikke en Gud som har denne som pekefingeren. Men til så vil han peke på noe i vårt liv som han ønsker å få tak i. Men bare lenge nok for at vi skal se det. Så snart han har vist oss hva han ønsker å jobbe med, så viser han veien ut. Han viser løsningen og hjelper oss til å gå fremover. Vi har en god far som aksepterer oss og har flotte tanker for hvordan vi kan mer og mer ligner på ham. Gud, jeg takker for alle de som hører på nå, at de kan, og jeg ber virkelig at de kan bli inspirert til å se opp til deg som en far, som, og la seg inspirere til å være lik deg, og til å være med på det du gjør. Takk for at du har fulgt med denne stund, og vi ses igjen kanskje en annen gang snart på denne kanalen. Ha det godt.